Nummer til 4. Mosebok, 30, allan kapitlen. Lusta vel. Og Moses talar vi husmenner og attargrønnen vi vujjande bøtnen Israels, sigande, hette ta tinge som Herren hever boi. Om en mævur stronge og et høyti at Herren, etla svørje en øya binda sånne salvjene bante, han skal ikkje brauta sitt år. Han skal gjera samsvend vi alt som utgånger ut ur hans munne. Og om en kvinna, òsne stronge og et høyti at Herren, og binde seg sjálva vi en bante, verandi i huset fægirsunds og i ungdømmesunnen. Og hennara fægir høyre hennara høyte, og hennara band, hver vi hun er bundet sinna sval, og hennara fægir skal halda sinne fri i fri henne, ta skulle öll hennara høyter standa, og kvørst band, hver vi hun er bundet sinna sval, skal standa. Men om hennara fægir fravusi henne, at det som han høyrer, skal ikkje neka av hennara høyton, eller av hennara bonton, hver vi hun er bundet sinna sval standa. Og Herren skal fyrtjeva henne, av tog at hennara fægir fravuste henne. Og om hon hei iverhøver en ekta mann, ta hon høyte, eller malte iverhøver okkurst, eller malte okkurst ut av varrensunnen, hver vi hun bant sinna sval, og henne ekta mæver hørte til, og helt fri synen fyrir henne av det som han hørte til. Ta skulle henne høyter standa, og henne bond, hver vi hun bant sinna sval, skulle standa. Men om henne ekta mæver fravust i henne av det som han hørte til, ta skal han gjøre henne høyte som hun høyte, og det som hun malte vid sin varron, hver vi hun bant sinna sval, av ångare virkne. Og Herren skal fyrtjeva henne. Men hverst høyte tja åntjo, og tja henne som er fraskilt, hver vi tar av bundet sina saler, skal standa imot i henne. Og om hun høyte i huset ektamanns sunds, eller band sina sal vi en bante vi en øye, og henne ektamæver hørte til, og helt fri synen fyrir henne, og fravist henne ikkje, ta skulle ødel henne høyter standa, og hverst band hver vi en band sina sal skal standa. Men om henne ektamæver hever aldrig største avgild av til det han hørte til, ta skal hvert som helst og framtjekk ut av henne varron, vi vujjande henne høyton, eller vi vujjande banden av henne sval, ikkje standa. Henne ektamæver hever gjørst til avgild, og Herren skal fyrtjeva henne. Hverst høyte og hver bindande øyur at nuiva svalena, henne ektamæver kan stafesta til, eller henne ektamæver kan gjøre til avgild. Men om henne ektamæver aldals halde frisunnen fyrir henne fra dag til dags, ta stafester han öll henne høyter, eller öll henne bond, som oppi av henne, han stafester teg, av til at han helt frisunnen fyrir henne av til det som han hørte teg. Men om han skal nekrar hatter gjøre teg avgild, etter at han hever hørt teg, ta skal han bære hennara misgjør. Hette er avsettingarna som Herren bjauaie Moses, og i middelen en mann og hans ektakone, og i middelen fægiren og døtter hansara, verandi enn i sin ungdømme, og i huset fægirs sunds. Herren boier Moses hetta. Hetta er altså fra Herrens munne, ein ontja, eller en fraskild kona, hvis hon gjør en øy, så er hon bunden av tog, at udena til. Til hon gjør det, til hon er ontja i som hun høtte. Hon er under Herren hvis hun er ønsomødel. Hvis hun bor ønsomødel. Men er det en utgift kvinna som bor hjemme til foreldrensønnen, til pappasønnen, så er hon under honom bokstavlig seg. Hvis han høyrer og vet hva hun sier, og han ikke sier, så er det sånn at hans tøgn samtykker til det som hun sier. Og han ber det. Men om han fraviser det, nei, hatta måste ikke, eller han bryter det, så er det brottet. Han er myndelag i henne, 100%.
Hvis han fraviser det, så det brottet. Altså en øy, eller du vet, om at gjøre noe. Hvis man svør noe, du vet. Og kvinnan gift, kommer hun inn i huset til ektamannens sønne, hus, ektamannens sønne, så som det var i fargen for bare 20-30 år siden. Mævren åt i huset. Mævren åt i huset. Husbønden i husen, han var herren i husen. Så sånn det tatt i kilo i. Var en gift og bodde av mannen så var det sånn at hvis han hørte det, og samtykte det, og ikke sier, så stod det. Men hvis han fraviste det, så var det brottet. Sørst du? Mævren høtte ikke kvinnene. Han en dekninger. En fraskilt eller en åndja, og hon lovar nekka fyrir herren, gjør et høyte. Ja, så det herren som hører det, og hon skyldig fyrir herren at fremja sitt høyte. Og etter herrens år, herren uttaler dette. Dette brøyt? Dette brøyt? Hette ikke lov som bare galdande for prestene i tempelen i samband med tempeltjeningene. Nå hette lover som var galdande i middelen folk i Israel, i kvarjen huset. Hever hetta som var galdande i fargen kan tøy? Det kan du lukka trykk på. Det det enn. Det enn så. Oansett hva kvør sier kvært. Oansett hva løkting skriver. Oansett hva Haag, ES, Obama, ditten datten finner på. Det så. Guds minnstur for myndeløyga ta stendur. Guds lover standa om vi vilja det loj. Ja, det kunne gjøre det kunne altså. Gjør så vel på en framanna, chop, hadde jeg av.